Vi er ombord i Snaxy hos Rolf Møhl Nilsen, og dere har hatt en litt dramatisk ferder i år. Ja, vi fikk en dramatisk ferder. Vi hadde en nydelig seinas ned til Slemmestad Nærsnes. I rundingen der så skulle vi ha en jib, og da var det et av mannskapene som fikk storseilskjøte i ryggen og slo hodet kraftig inn i en av vinsjene her, og med store sårskader og mistet bevissthet og slikt. Så da var det bare å pelle ned seil og komme seg til land og ambulanse fortest mulig. Vet du hvordan det går med vedkommende nå? Det siste vi har hørt nå, så har de funnet ut at det er ikke noe indre blødninger eller ikke noe bruddskader. Det er store sårskader. Han er ved bevissthet og ser ut til å gå bra. Han skal ligge der nå i 2 dager, regner de med, for observasjon. Dere avbrøt regatta, men valgte likevel å gå til Horten. Var det for å bearbeide det som hadde hendt? Ja, vi ble sittende og det var en rar stemning. Det der, sånt skal ikke skje. Det er jo det verste marerittet, å se noen av sine nærmeste venner bli så hardt skadet. Så vi ble sittende der en stund og heiste seil og hadde en fin seilas nedover og fant til slutt ut at vi drar hit. Det er denne regattaen vi er med på, så vi hadde, ja, det var en måte å markere det på. Dere satser igjen neste år? Det regner jeg med. Så dette er jo en av høydepunktene så, i året, så det regner vi med. Da kommer vi tilbake. Takk skal du ha, god bedring til vedkommende. Takk.